gott kvöld. Gott kvöld. Procent kjære vi kjenner solidaritet. Godt følt, dette var nekker av iveskrift nok. Og en skjeng. At la om hvordan hever. Som hefa kjöpt sér bíl. Svo lægis ljóa og negra ískrift núna kvöld, velkomna. Óvissn og hésun ökinnum. Dævru vika, tusdaginn 22. júli og kvöld. God kvöld og velkommen til tøynda sendingsna. Klokkan 6 og nu Jan Sigurd Johansen til reier vi deje og vike. Sverstje. God kvöld, velkommen til Sjånvars tøyntene. Det som för mig skipan. Special vid avstoppen en Jordan. God kväll och välkommen till Sjönvarstuin. Det syns ikke alt, har vi vidt grunnt av en større... Brannon. God kveld og velkommen til Dagvike. God kveld og velkommen til Dagvike. Det ble til at... God kvöld og velkommen til Dagvika. Tann inntukka som teg. Og 17 sendisjene færa vi.